Hallo alle sammen. Og velkommen til Green Carnations store kveld under dammen. Vi skal gjøre hele vår akustiske plade, pluss et par bonusspor på slutten. Velkommen. Tusen takk. Vi skal fortsette med en låt av Sten Roger Solal.
Vår bassist og gitarrist og vokalist og komponist. Og så, dette er en tredelt låt som heter 09-29-045. I took your sudden turn. The melting snow revealed the bodies buried long ago. All the violence a man can take, the broken homes and broken bones beneath my feet. On the dark side, cook it up for one more dance. It's who we are. But I swear it'll be my last. And if I go, nothing's too big, and no one proves you wrong. But the kind they had to offer didn't do me good. It barely cracked a softer shell. On the dark side, we'll cook it up for one more dance. It's who we are. But I swear it'll be my last. And if I go, I go alone.
was to slip away for a little while. But I felt alone, and I couldn't keep up with the world. All that I wanted was to slip away. Felt alone, and I
so warm, all so calm. All these worries shutting down, something's wrong, something's wrong. Is it really you? A moment on, they're all gone. If I could close my eyes, I'm sure I'd disappear. Never did I question myself of the truth, and never was a greater cause. Never did I open my eyes for you, but there it was, my greater cause. Tusen, tusen takk. Dette kanskje den mest kjente sangen fra Acoustic Verses. Og dette en låt som heter Alone. From the same songs.
taken. My sorrow could not awaken. My heart and joy at the same tone, and all I love, I loved alone. Then in my childhood, in the dawn of the most stormy life, was drawn. Which binds me still from the torrent of the fountain, from the red cliff of the mountain, from the sun that around me rolls in its autumn tint of gold. Me flying by, from the thunder and the storm and the cloud that took the form, when the rest of heaven was blue, of a demon in my view, when the rest of heaven was blue. Tusen takk, Leif Riise. Nå skal vi spille en låt som jeg skriver faktisk, av alle folk her oppe. Den heter Maybe. To hide.
you're no more than. Tusen, tusen hjertelig takk. Skal vi videre tilfeldigvis snakke om, altså. Vi videre til en låt som ikke jeg skrev selv. Dette en låt som heter High Tide Waves. Stay the same. Here it is.
Tusen, tusen takk. Det vår store, store, store glede på en av høye bandet å ønske en ny gjest på scenen. Dette en av våre egne helter, så det veldig spesielt for oss, eller heltidene for, vil jeg si. Hun skal være med nå I de siste tre sangene på konserten. En varm, varm, varm velkomst til Anne-Marie Almedal.
skal begynne avslutningen, for å si det sånn, med en coverlåt. Så det en låt av John English, som heter Six Ribbons. Tusen hjertelig takk, folkens. Ok, folkens, har vi fått æren av å avslutte dette? Skal vi ta og slutte av med låt? Som heter The Burden Is Mine. The burden is mine, the burden is mine.
burden is mine, the burden is mine alone. I feel the blood under my skin. Tusen hjertelig takk for oss, folkens. Og vi har hatt en ny bra som vi har. Hjertelig takk. Skål, alle sammen! Ganske stødig den. Ja, det var imponerende. Fett å spille, Rudi. Veldig bra. Da funker det greit. Jeg synes det funker veldig greit. Ja.
exciting. Yeah. Yeah, yeah, they were very supportive and yeah, it was a good experience. Jeg helt som kunne vært som en bær da. Alt det vi håpte på det skjedde og velser det. Veldig gult. Utrolig omgivelser, utrolig kontakt og masse folk og skikkelig grei kveld. Så det virker som publikum har det bra, så da det ikke så mye å sette fingeren på, altså. Det vi fornøyd med. Når vi har gjort dette, så har vi på en måte gjort noe som jeg tror vil bli et slags sånn monument av en konsert på Sørlandet. I hvert fall for de som var her. Ja. Mm.